morgen, hei hei, her er vi vokten, våkne opp tidlig, og her er minne fra Reidar TV Longsjø, og Vincent Kjørs fra TV-kanalen, her er døren, og her har vi planetene. Noen sier det er esoterisk kunnskap, noen sier det er okkult, men det kan være greit å vite, hvor det står i skriften, gå i det skjulte og se hva som er i det skjulte, så vi kan kikke litt inn i detaljene, så vet vi hvem som lurer oss, og hvem som er greia. Og her har vi for eksempel planetene, og så er det alle de ting og metallene og egenskapene planetene har. For eksempel, her begynner vi med, ja, for eksempel Venus, det er sånn kjærlighet og varmt, og Merkur er sånn helse og handel, og jorda er litt sånn, tell oss det, fortell oss! Og så Mars er litt sånn våren, eller krigen, alt etter hvordan vrir og vranger det, og så har vi Jupiter. Så er viktig, det er mange filmer, sånn Jupiter og Sandy, sånn, det er sånn ancient astronaut-greier. Og så har vi asteroider, bare etter noen sier at Flormann, det var her noen som gikk sånn til planet som gikk sånn til asteroider, bare kom alt barnet ned på jorda, men jeg vet ikke om det er sant. Og så har vi jo Saturn, som er liksom tiden og melankolien og makt i verden, da. Så den må vi bare, det må de kjekkeste, greieste helst ha mest av, da. Så han ikke blir sånn bad. Og så har vi jo Uranus, og han er mannen til Gaia, så han er faderen til jorda på en måte, eller han og jorda er mor og far til oss da, men vi er jo ikke helt sånn greske, vi er litt sånn blanding om norsk og litt sånn forskjellig. Og så har vi Neptun, han er bra, for han er akkurat njord, havet vet du, hav og njord og noe sitt. Hvis dere sitter der han er havfru, så Triton og sånn. Og så kalles det også Poseidon, så havet er viktig. Da Odysseus var ute i Egeerhavet omtrent 800 år, liksom før null, eller en da, så var han i havet med en havvånd som hette Calypso. Og 800 år siden, etterpå så var han til Johannes, og skrev til Apokalypso, og Apo betyr forsvar, og Kalypso betyr jo Kalypso, det var det havånden. Så sånn sett så er det gjerne sånn intertekstualitet, eller litt sånn ironiske brenging av at, fordi et ord når historien går videre, så tvister den og brenger den litt og sånn, så det er noe sånn likheter mellom Odysseus og Kalypso, og så Johannes og Apokalypso da. Og det, og så, ja, det er litt sånn Armageddon av Def Leppard. Det er bare det at når the bad guy er tapt, så får du instinkten av dyret tilbake, og da fungerer du både på et reptilnivå, hvis du må forsvare deg, hvis det kommer noe og stjer hjem hos deg, eller hvis du skal ha litt ekstra guts, hvis du skal lufte deg kjempetungt, vet du, ja. Eller hvis du skal stikke av fra en tiger, og det er viktig, og sånn er det. Nå kommer neste innslag snart på Reidar TV Longsjø, her om planetene, og så er det stjerner der ute også. Det er masse Sirius og Pleiaden og hele sånn. Det kommer til å vite mye om de neste 2000 årene. For nå er det noe, nå skal vi få lov å vite noe om universet. Både så fornuftige og de som har lyst til, sånn, ja, de som ligger her er ikke på Aquarius og sånn. Det har jo kommet, vet du, det kom egentlig 21. i 12. 2012, vet du, men det var ingen som kan bry seg, for de hadde fast jobb! Og da kan de bare sitte i komiprogrammen og le av alt det fornuftige. Ok, nå kommer neste innslag snart om Norges upopulære parti. Det kommer om 2 minutter. Ok, ha det bra!